Janne Haug Skjolli, du har hatt foredrag her på Kapittel om kristianismen og den politiske Bibelen. Hva kristianismen, og hvordan gir det seg utslag i 2025? Kristianisme det vi kan kalle en sivilisasjonistisk form for politisk våpenliggjøring av kristendom. Der kristendom tolkes inn i et sånn kulturkampbilde, et sivilisasjonistisk kulturkampbilde, der kristendom forstås som en sivilisasjon, og andre religioner også forstås som sivilisasjoner, og da særlig opp mot islam i vår tid. Tidligere så har den blitt forstått opp mot kommunisme, og opp mot nazisme. Så dette her på en måte hva som fiendebildet, det har variert over tid da. Kristianisme innebærer også en forståelse av kristen identitet som ikke nødvendigvis krever kristen tro eller praksis. Det holder å identifisere seg med kristendom på et kulturelt plan. Et eksempel på det den jo verdensberømte ateisten Richard Dawkins, som kaller seg en kulturell kristen. Kanskje det fremste og mest aktuelle eksempelet på kristianisme i vår tid den amerikanske politiske aktivisten Charlie Kirk, som jo nettopp ble skutt og drept. Han sto for en form for kristendomstolkning som blitt kalt for kristen nasjonalistisk i en amerikansk kontekst. Jeg mener at det går an å forstå den på et mer overordnet plan, der man trekker ikke bare på nasjonalistiske strømninger, men også på et mer sånn overordnet, globalt sivilisasjonistisk perspektiv, og der lokale eller nasjonale former for kristen nasjonalisme går inn, og som det også da kompatibelt med andre former for vestlig sivilisasjonistiske påheng i form av religioner som, for jødedom så blir det jo da høyreekstrem sionisme, for hinduisme så blir det hindunasjonalistiske bevegelser og sånn, så man på en måte hekter seg på en sånn form for allianse da, der kristianisme inngår som en politisk kristendomsbevegelse. Og utover Charlie Kirk så må man jo selvfølgelig se på den amerikanske bevegelsen knyttet til Donald Trump, J.D. Vance og høyrepopulisme inn i dette bildet da. Men kristianisme finnes ikke bare på ytre høyresiden. Enhver form for sammensmeltning av kristendom og politikk, der kristendom blir stående som den beste religionen, øverst i et sånn religionshierarki, kan kalles kristianistisk. Det også rom for sekulære tolkninger da, av kristendom, der man kanskje snakker om kristen kulturarv, nasjonal kulturarv, og den type ting som kan inngå i et sånt kristianistisk narrativ. Hvorfor det sånn i dag at det den politiske høyresiden som har tydeligst eierskap til Bibelen og kristendommen i samfunnsdebatten, og ikke venstresiden? Det et veldig godt spørsmål hvorfor det høyresiden som ser ut til å på en måte ta størst eierskap. Det handler om selvfølgelig historisk utvikling i veldig stor grad. Blant annet så hvis vi tenker på venstresiden så har store deler av venstresidens ideologi, enten det sosialdemokratisk bevegelse eller enda lenger til venstre med sosialisme og etter hvert kommunisme, har i økende grad blitt identifisert, i alle fall i amerikansk kontekst, med ateisme, og gjerne det som i et sånt skremmebilde blitt kalt for militant ateisme. Og de peker jo selvfølgelig på, eller pekte under den kalde krigen på en religionsfiendtlighet som var å finne i kommunistiske land.
Men samtidig, hvis vi tenker på venstresiden i Norge for eksempel, med sosialdemokratene i Arbeiderpartiet og den type ting, så det helt klart et mye større spørsmål i på en måte i norsk kontekst, fordi at det har vært en mye større sammensmeltning mellom eller mye større enhet mellom sosialdemokrater og kristen identitet i blant annet arbeiderbevegelsen. Så kanskje har det noe med å gjøre at muligens en del kristne kan føle seg fremmedgjort på venstresiden, og at det sammen, da en sånn kristen identitet, sammen med det som omtales og promoteres som verdikonservatisme, på en måte blir innbakt i et sånt narrativ og et perspektiv der man sier at man skal beskytte noe som verd å ta vare på. Man skal beskytte en kulturarv, eller man skal beskytte en identitet, eller man skal beskytte verdier som man fremstiller som truet da, av ytre krefter. Og disse, dels også indre minoriteter, ofte da, ikke minst LHBT-personer. Den ytre fienden som man på en måte mobiliserer i motsetning til nå, først og fremst muslimer og islam, og det som gjerne kalles for radikal islam, men som det vanskelig å få grep om hva helt skal bety da. Så om det overraskende, dette har på en måte vært i utvikling ganske lenge. Hvis man ser på amerikansk politikk, så går det helt tilbake igjen til Reagan-tiden i alle fall. Da blant annet katolikker, som lenge hadde vært hovedsakelig stemt på demokratene, i løpet av den kalde krigen, og særlig da Reagan sin valgkamp, eller den som han vant, gikk da over til republikansk side. Ikke alle, men mange nok til at det ble mer definerende og mer forventet da. Så gjennom motstand mot abort, selvbestemt abort, gjennom motstand mot LHBT-rettigheter, og etter hvert gjennom motstand mot ikke bare kommunisme, men også etter hvert islam, da, som forstås som en sivilisasjon heller enn en religion, så har man på en måte skapt en bevegelse som har et felles grunnlag, som de kaller verdigrunnlag, og kulturelt grunnlag og religiøst grunnlag. Men som også har plass for identitarianistisk tankegods, som mer det vi kanskje forbinder med rasistisk høyreekstremisme. Hvis vi går over til å snakke litt mer om Bibelen som bok, hvor tid begynte din interesse for Bibelen? Min interesse for Bibelen begynte vel egentlig på ungdomsskolen, tror jeg. Det var når vi hadde undervisning om kristendom og andre religioner, og vi fikk undervisning da om bibelfortellinger og sånt. Og så lærte jeg det at det fantes andre gamle kristne tekster som ikke var blitt med i Det nye testamentet. Det synes jeg var utrolig fascinerende. Så da gikk jeg faktisk på det offentlige biblioteket i Åsane, og så begynte jeg å finne disse tekstene, som for eksempel Thomas evangeliet og sånn, og synes det var utrolig spennende. Så dette her med prosesser rundt hva som blir med, og hva som ikke blir med, det var noe som jeg veldig tidlig ble interessert i. Og senere så hadde jeg jo selv en konservativ kristen periode, som tok slutt en gang i tidlig 20-årene. Så etter det, så ble jeg jo interessert i kristendom og Bibelen som fenomener og som kulturelle størrelser og som
særlig da bibelbruk, hvordan det inngår i kristne menneskers liv. Og når det kommer inn i et sånt kristianistisk perspektiv, så blir det interessant å se hvordan Bibelen brukes, eller bibeltekster brukes til politiske formål. Hvis folk bare skal lese én tekst eller én del av Bibelen, hva bør de da velge og hvorfor? Og det kjempevanskelig å svare på. Én tekst i Bibelen som alle bør lese. Kanskje Johannes' åpenbaring. Og det fordi at hvis man skal forstå endetidsforestillinger som preger store deler av kristendommens eller kristne menneskers forestillinger om hva det som foregår i verden, så bør man lese Johannes' åpenbaring. Det veldig mange mennesker som tolker dagens politikk, geopolitiske hendelser i lys av Johannes' åpenbaring og endetidsfortellinger mer generelt i bibeltekster. En annen ting jo det at det ikke bare i dag at Johannes' åpenbaring blir brukt på den måten. Det blitt brukt sånn veldig, veldig, veldig lenge. Og nettopp delvis på grunn av potensialet for å skape, eller i hvert fall medvirke til å bli brukt til den typen bevegelser som man ser, så det jo flere teologer og kristne autoriteter opp gjennom tidene som har advart mot nettopp denne teksten. Men jeg tenker at det veldig, veldig lurt å lese den i et kritisk perspektiv. Hvorfor litteratur viktig? Litteratur viktig fordi bøker ikke bare bøker. Litteratur viktig fordi det det nærmeste vi kommer å lese andre menneskers tanker. Og det å kunne lese en tekst som skrevet, en lang tekst som skrevet av en annen person, det kanskje det nærmeste vi kommer å faktisk kunne sette oss inn i noen andre sitt perspektiv. Det å kunne gå en mil i noen andre sine sko. Jeg tror det en veldig viktig empatisk øvelse. Det en veldig viktig øvelse i å utbre eller utvide sin forståelseshorisont og sin forestillingsevne. Så hvis man ønsker å forstå andre mennesker, så litteratur helt essensielt.